Må du ha noe å skrive på? Du tar det etterpå. Få den. Gå. Ja, da vi på Splashkampen. Sånn er det Fritz og meg. Vi er nå kru. Det er vi flinke til. Fritz Gåmåke. Skal vi ikke stave navnet ditt en gang, Fritz? Er det Terje? Terje heter Måke. Til tjeneste. Kan du gå? Hei. Hei, der. Hei. Det var kiosken. Er det selger her da? Vi selger litt av. Brus og snacks og kveldsmat. Kveldsmat her, må. Ikke cola? Jo. Det er cola. Det er jo Fritz som står for alt, alt av inntekter på colaen. Natalia! Så her er cola, Fritz. Er den noen sin? Så tar hun. Her er det sånn det skal da. Må du ikke begynne før du får tildelt? Ja. Synes du sliter en del med deg? Det kan jeg godt ta for deg. Ja, den var helt håpløs. For den, ser du noe? Der! Der har vi den! Enklere blir det ikke! Tusen hjertelig takk! Kjempebra det, Joachim! Bare spør når som helst, altså! Ja, ja, takk! Må ikke ta alt vannet! Sørge for at de holder seg hydrert! Sånn, så tar jeg kaffe! Egentlig med... Nei! Drakk det opp så fort! Herregud, jeg er grisk, altså! Hvordan er det? Det er veldig bra! Ja! Det går veldig bra! Ja! Nå gjør jeg ferdig til skumparti. Der skal vi ha skumparti oppi her? Nei, de skal vaske beina oppi der etterpå. Åja, oh, det må til, vet du. Ja, det må til. Ja, kan du lage en egen til Fritz, for han sliter med sånn der fotsopp? Ja, da tar vi den store bardea til han, da. Den rosa. Ja, da tar vi den. Da huser du på det, Fritz. Ja. Huser du det? Mhm. Det trenger ikke å ta nå. Herregud, du skal jo fylle opp. Kjempefint, det. Ja. Masse vann først, ja. Ja, da. Så ta det med ro. Arbeid i alle bæver og kanter, altså. God kaffe. Sånn.